Hallo? Hallo? Nei, bare sjekke litt. Sjekk lyden. Jævlig dårlig. Det er lyd på... Det er lyd på utsiden. Ja, det synes jeg. Det er jo den dove som er klart beste hesten, og har den en dårlig dag, så kan vi dukke opp. Beste vinnersjanse på stadion, hvem er det? 24%. Takk du. Som han vil mest sagt, men jeg tror nok Sven Ove søker frem og tror han får overta tidlig. Er det så bare Boko som har utøvd sitt identitet før? Yeah,